enten jeg har snukket i enda en mobil. Gud, my favorite. Ja, jeg vet det. Men nå er det til treningsdronninga Funky Jean. Og jeg sier det til deg, Morten. Er det noen bilder jeg så der som jeg enda ikke har kommet over? Se på det her. Den lukter jo gym. Lukter sånn proteinpulver. Helt nydelig. Du har to meldinger. Det er kjæresten din. Biff, salat, mozzarella, sitron, eple. Med handleliste. Grandis. Pottis. Du skjønner at dette er ikke mer, vet du. Der har du kvelden sin. Det er helt nydelig. Ok, vil du gå på bilder? Tilas. Jeg klarer ikke å fatte og forstå. Se på det mennesket. Det kan da ikke være ekte. Her sitter du og har sånn juleidyll i bare overkropp. Gud av meg. Der byr du på. Rett og slett. Hva er det du har mellom beina? En nisse? Skinnfelle, eller hva det heter. Skinnfelle. Se der. Nippel. Mm. Dette er en stor greie. Var det en stor greie? Ja, for jeg la ut en hel snap-story der jeg fortalte at jeg hadde på meg en BH som var litt sånn slapp i fisken. Ja. Og så bare markerte en rød krusedull foran brystvorten min og la den ut på snap. Men på Android-telefonen ja, så kom ikke den opp. Så det gikk jo viralt innen brystvorten min. Herregud! Ok, da har du ofte på Snapchat, det er gøy. Se på mannen, se på det. Gud av meg, du kan jo, det er rett i spagat. Hvor ofte trener du liksom? Det er hver dag. Ja, stort sett. Det er så gøy når heterofile menn skal være litt sånn sassy i fisken. Hva er det du driver med? Er det sånn at dere står der og bare sånn, å, vi er så komfortable med hverandre. Herregud, det har vært, åh. Forholdet vårt er sånn ingen andre. Vi står og danner seg på kjøkken og... Herregud og brun og... Å nei, har dere sånn hjemme, sånn der pull-ups-greier? Vi har sånn hjemme. Selvfølgelig har vi sånn hjemme. Herregud av meg, ja. Det her er før du skal legge deg, liksom? Eller jeg skjønner ikke hva du pumper opp for her? Ja. Ja, rett og slett. Hva gjør dere her? Hjemmetrening. Å hilse på! Og så står jeg bare mannen i bakken! Hva slags move er det der? Å, det var når Morten mistet katten sin. Seriøst? Synes jeg det var trist og litt morsom. Å, herregud, jeg elsker menn som gråter, og med den sixpacken, det blir faen meg for mye. Herregud! Så fantastisk! Men de driver utdannet seg til PT, så kanskje det er de som skal få den oppgaven over jul. Og de kan få alle mulige oppgaver, jenta mi. Selvfølgelig kan de bli BTN med begge to, de. Nå er jeg inspirert, nå skal jeg bli tynn. Ja, det kommer til å bli helt fantastisk. Og jeg skal hjem til deg og spise cottage cheese med kiwi, eller hva faen dere putter opp i den jævla cottage cheese. Og rødbetpie. Ikke faen. Prøv deg på litt rødbetpie, da. Nei, fytte grisen, der går faen meg grensa. Jeg skal putte en Grandis i blenderen, jeg. Det skal du ikke. Og rødbetpie blender. Så får jeg det intravene. Men du, speisa at sladden ikke funker fra liksom Android til iPhone. Du som er IT-ekspert, er det sånn? Ja, det er en veldig viktig ting. Jeg husker veldig godt for en liten tid tilbake at det var en stor greie, at det skjer, at den sladden forsvinner på Android. Prøvde du å sladde noe på deg her? Jeg prøvde ikke å sladde ut noe på deg selv. Men jeg tror ikke det er sånn nå lenger. Nei, men ikke ta sjansen, Google it. Men du, det er nesten litt stygt å si det, men hvor nydelig er det ikke med vakker mann gråter over død katt? Altså, det var liksom trist, men jeg gikk i transe. Jeg var sånn søsom, nydelig mann. Altså, jeg gikk sånn der, å herregud, jeg ble forelsket der og da. Jeg ble forelsket alt for fort for tiden, kjenner jeg. Men han, skjønner du, hvis jeg så på video fra bryllupet, når hun holdt tale og sånn, så holdt hun på han på å deve av gråt. Han er en følsom type. Gud, det er helt nydelig. Jeg elsker følsomme menn. Å, ja, ja. Å, jeg må bli mer følsom. Jeg er alt for stein. Nå... Du er nok følsom. Du trenger ikke mer følelse i den gruppen der. Men du, dere hintet om cottage cheese og et nytt liv. Skal funketjene trenere slanke god? Well, la oss se hva som skjer neste år. Men ja, det håper jeg. Gi meg et lite stikkord. Vel, jeg skal bli tynt og slått sved. Å herregud, tenk når jeg ikke kan liksom grabbe titsa mine mer og gjøre sånn. Nei, men da kan du grabbe de stramme man-moopsa dine og bare som brødrene til funketjene. Ja, da skal jeg få med. Da kan vi ha sånn panel i bar og overkropp og sånn. Kan vi det? Ja, da kan vi bare kjøre på. Yes, det blir Varis i panelet Varis neste år. Elsker funketjene. Lover. Elsker at du skal trene med funketjene. Ja. Alt med det der. Og nydelig. It's gonna be gorgeous. Ja.